Hei, jeg heter Sindre Bjørnstad-Skar. Jeg på sprintlaget, og jeg har vært mange ganger på Dalseter på sommerskolen der. Jeg har vært der 4 eller 5 ganger som utøver, og 2 eller 3 som trener. Jeg litt usikker, men si i hvert fall 7 eller 8 ganger har jeg vært på Dalseter. Det som veldig bra med den, det på et hotell som det tilrettelagt for å bo, holdt jeg på å si. Og det veldig fine treningsmuligheter, det blir veldig sosialt. Ja, det tilrettelagt for å trene veldig bra der. Mitt beste minne fra Dalseter, vi fant jo ofte på mye som kanskje ikke skulle funnet på da, sånn på nattestid, men sånn, hvis vi skal ta det sportslige da, så synes jeg de rulleskisprintene, de var veldig morsomme da. Det var kanskje det morsomste. Det var litt action.